Dette forslaget som i dag skal opp til behandling, handler om at en setter noen politiske mål for helsetjenesten vår. Det er så enkelt at vi har en pasientrettighetslov som gir individuelle tidsfrister i forhold til alvorlig sykdom. Det som mindretallet ber om i dag, er at Stortinget sier at den rettigheten som er knyttet til den loven, også skal gjelde rekonstruksjon av bryst etter en brystkreft innen minimum 1 år. Men finnes det medisinske forhold som skulle tilsi at en bruker lengre tid i forhold til det som representanten Inga Marte Thorkildsen tok opp, så kan det begrunnes, og en kan da overskride den tidsfristen. Vanskeligere er det ikke. Når representanten Breen sier at Høyre, som er et parti som er opptatt av å drive en kunnskapsbasert politikk, ikke har tid til å vente på arbeidsgruppen, så baserer det seg på at vi mener at det er politikernes oppgave å sette målsetningene for helsetjenesten, og så er det faggrupper og fagmiljøenes oppgave å finne ut hvordan en skal løse de politiske målene. Det er ingenting til hinder for at Stortinget i dag vedtar at målet er å ha 1 års garanti for disse kvinnene, og så har arbeidsgruppen et enda tydeligere mandat, og i tråd med det som er Nasjonalt råd for prioritering sin anbefaling, nemlig at dette er en prioritert helsetjeneste. Det er ingen grunn for å vente på fagrådets anbefalinger før en setter den type klare politiske målsetninger. Representanten Kjersti Toppe sier at de som jobber i privat i dag, jobber med de feil tingene, og det har hun helt rett i. Og det sier de som jobber privat selv. De river seg i håret og er frustrert over at de ikke får lov til å bruke alle gode krefter på å løse det som samfunnet har prioritert som viktige helseoppgaver. Men fordi regjeringen ikke gjør det som står i forslag 2 her, nemlig pålegge de regionale helseforetakene å inngå avtaler med disse private, så driver de altså i dag med skjønnhetsoperasjoner, selv om de hadde hatt lyst til å dreve med det som et samlet storting ønsker, nemlig rekonstruksjon av bryster av de som er prioritert i tråd med det offentlige helsevesenets prioriteringer og vurderinger. Den ledige kapasiteten kunne en i løpet av veldig kort tid dreid for det som representanten Toppe kaller for de feil tingene, til de riktige tingene, hvis Stortinget vil. Og det kan Stortinget bestemme seg for i dag. Opposisjonen har i denne saken kontinuerlig vært opptatt av å finne løsninger. Og derfor oppfattes det som ganske urettferdig når regjeringspartiene i dag nærmest prøver å fremstille det som om vi ikke er løsningsorientert. Hadde helseministeren sagt at dette er regjeringens mål i sitt innlegg i dag, så kunne vi ha vært med på å oversende disse forslagene, men den bruker tiden til å argumentere imot i stedet for samarbeid.